Hei! Anne-Karine fra AGS IT-partner her. Året 2017 snart over, og her i AGS IT-partner ønsker vi å sende en hilsen til alle våre kunder og følgere. I 2018 det først og fremst GDPR, sikkerhet, digitalisering og effektivisering som vi vil fokusere mye på. Vi moderniserer nå hele AGS IT-partner for at du som kunde skal oppleve enda bedre og mer moderne tjenester fra oss. Vår produktportefølje vokser, og vi gjør blant annet backup billigere, og vi leverer support som abonnement. Alt for å gjøre din hverdag enklere og mer forutsigbar. En av de største nyhetene for 2018 at hele AGS IT-partner en sertifisert Visma-partner. Vi gleder oss til å kunne hjelpe deg til å oppgradere til et moderne skybasert økonomisystem fra Visma til neste år. Vi gleder oss også til å levere de nye pakkene fra Microsoft, Microsoft 365, som har enda mer fokus på sikkerhet og som en forbedret utgave av Office 365. Igjen et produkt som gjør hverdagen bedre for deg som kunde. Dato for årets IT-treff på Dahl Gård satt til torsdag 19. april 2018. Vi ser frem til å treffe dere alle der, og tema for årets treff vil bli publisert på nyåret. Sett da dato i din kalender allerede nå. Dette vil du ikke gå glipp av. Takk til alle dere som følger oss på blogg, YouTube, Facebook og LinkedIn. Vi fortsetter å publisere nyheter og interessante innlegg for å holde deg oppdatert. Så følg med til neste år også. Vi ønsker deg en riktig god jul og et godt nytt år.